Siri Martinsen i NOAH, du veterinær, og NOAH det en dyrevernorganisasjon, som du vet. Nå skal du få lov til å snakke litt først om industrielt husdyrhold, en risiko for dyr og mennesker. Vær så god, Siri Martinsen. Takk skal du ha. Ja, dette jo da en diskusjon om husdyrhold i lys av at vi har en pandemi, en koronakrise. Men koronakrisen var jo ingen overraskelse for forskere på pandemier. Disse forskerne har varslet om farene for pandemier lenge, og de har faktisk pekt på industrielt husdyrhold som en viktig risikofaktor. På samme måte så har forskere varslet om farene ved klimakrisen og naturkrisen. Og også her er industrielt husdyrhold en vesentlig driver. Og grunnen til at jeg nevner disse andre krisene, er jo nettopp fordi disse krisene står ikke hver for seg, de henger sammen. Og de henger sammen med hvordan vi utnytter dyr. En av de største grunnene til at dyr utnyttes, det er at man spiser dem. En felles rapport fra Verdens helseorganisasjon, FNs Food and Agriculture Organization, og Verdens organisasjon for dyrehelse, slo allerede i 2004 fast at den økende etterspørselen etter animalsk protein er en hovedrisiko for pandemier. Etterspørselen etter kjøtt er altså en fellesnevner for industriell husdyrproduksjon, avskoging, dyremarkeder og også fangst av og handel med ville dyr. Alt dette er faktorer som alle er forbundet med pandemifare. 75% av fremtidige nye smittsomme sykdommer hos mennesker vil være zoonoser, det vil si at de vil komme fra dyr. I april i år så la UNEP, altså FNs miljøprogram, ut et informasjonsbilde på sin Facebook-side med titelen «Hvilke faktorer øker faren for zoonoser?». Og de fem faktorene de pekte på, det var avskoging, handel med ville dyr, antibiotikaresistens, klimaendringer og intensifiert husdyrproduksjon. Industriell husdyrproduksjon er altså en fare i seg selv, men det er også en hovedårsak til tre av de andre farene, nemlig avskoging, antibiotikaresistens og klimaendring. Av faktorene som fører til pandemier er den industrielle husdyrproduksjonen helt sentral, faktisk. Men det er likevel den faktoren som har fått minst oppmerksomhet i norske medier. Det har vært betimelig fokus på dyremarkeder og salg av ville dyr for kjøtt i andre land som en fare. Men den vestlige industrielle husdyrproduksjonen er slett ingen mindre fare. Det er heller ikke en riktig forutsetning at det å sperre dyrene inne i store flokker isolert fra naturen har vært noen suksessoppskrift. Det har imidlertid vært en oppskrift på å endre sykdomsbildet hos husdyr. For tidligere så hadde man problemer med for eksempel parasitter da dyr gikk ut av. Men i det massive industrielle husdyrholdet, innendørs, har man problemer med bakterier og følgetilstanden antibiotikaresistens, som man har vært inne på tidligere her. Og man har fremfor alt problemer med virus, som er den sentrale faren for pandemier. Men det er heller ikke helt riktig at vi bedriver sosial isolasjon i forhold til de millioner på millioner av dyr som utnyttes i industrielt husdyrhold. Selv om vi isolerer dem fra et naturlig liv, fra frisk luft, jord og gress og mulighet til å få utløp for naturlige behov, så isolerer vi dem ikke fra hverandre eller fra faren for smittespredning. Tvert imot lever dyr i industrielt husdyrhold stadig tettere under perfekte forhold for virusutvikling. Mange utbrudd av nye og farligere virus og bakterier har sitt opphav fra slakt og oppdrett av dyr. Steder hvor mange dyr trenger sammen på liten plass og blir redde, stressede og har et senket immunforsvar. Dyr som er stresset og har det dårlig, de gir fra seg mer smittestoff, og de er samtidig mer følsomme for å få nye sykdommer. Jeg vil nå videre gå gjennom noen av studiene som viser at industrielt husdyrhold er en av de fremste pandemifarene. Og jeg vil også sitere en del fagfolk som har uttalt seg om nettopp dette.
Og da skal vi begynne her. Skal vi se. En studie fra 2018 fant faktisk at de fleste episoder hvor et ufarlig influensafuglevirus, eller fugleinfluensavirus, blir omdannet til et farlig virus, hadde sammenheng med intensiv kyllingproduksjon, og de fleste tilfeller oppstod i rike land. Flere slike virus kommer fra Europa, Australia og USA. Epidemiologen Marius Gilbert, som var ansvarlig for den studien, uttalte at det en tydelig sammenheng mellom oppblomstringen av høypatogen fugleinfluensavirus og intensiv fjørfeproduksjon. FNs Food and Agricultural Organization, FAO, de satte i 2007 fokus på at tette populasjoner av produksjonsdyr forårsaker ikke bare store byrder på miljøet, men genererer vesentlig risiko for dyre- og menneskehelse. FAO understreket at en vesentlig konsekvens av moderne industrielle dyreproduksjonssystemer at de tillater rask seleksjon og forsterking av patogener. Virus fra viltlevende dyr adapterer til produksjonsdyr og sirkulerer innenfor husdyrpopulasjonene med risiko for å få evne til å infisere mennesker, står det i den rapporten. Og FAO stadfester også at betydelig økning i produksjonsdyrantall og tetthet, konsentrert industrialisert kjøttproduksjon fra dyr, ga alvorlig sykdomsrisiko for mennesker. De varslet dessuten om at avfall fra dyreindustri, både gjødsel og ventilasjonsluft, kan føre nye patogener ut til mennesker og ville dyr, og at influensavirus har blitt funnet i luft fra gårdsanlegg. Utbrudd av sykdom har også blitt sporet til anlegg med høy biologisk sikkerhet, som det kalles. Man kaller det jo høy biologisk sikkerhet når man tror man liksom har et lukket husdyrsystem. Og det jo det det har blitt snakket om tidligere i dag. Men det altså ikke så høy biologisk sikkerhet som man gir inntrykk av. Dette har da spesielt gjelder spesielt både kylling- og griseindustri. I 2009 så ga FAO ut en ny rapport som understreket at den mest alvorlige helsetrusselen en menneskelig pandemi, nylig aktualisert av utbruddet av en ny variant av fugleinfluensa, som inneholder genetisk materiale fra menneske, gris og fjørfevirus, og den kjenner vi jo til. Forskningsinstituttet The Pew Trust og John Hopkins Bloomberg School of Public Health, de laget i 2008 en rapport som slo fast at potensialet for patogenoverføring fra dyr til mennesker øker ved industrialisert husdyrproduksjon, fordi så mange dyr blir holdt sammen på begrenset plass. Det Stimson Center i USA, som også et forskningssenter, de skrev i 2013. Mens SARS og fugleinfluensa har skapt internasjonal oppmerksomhet rundt dyremarkeder og mindre gårder, kan industrialisert husdyrproduksjon til syvende og sist representere en større risiko for folkehelsen. Legen Michael Greger skrev boken Bird Flu, A Virus of Our Own Hatching i 2007. Og han var også ute da i forbindelse med koronautbruddet og sa følgende: «Hvis du faktisk vil skape en global pandemi, bygg en industriell husdyrgård.» Evolusjonsbiolog Rob Wallace ga ut boken Big Farms Make Big Flu i 2016, og her beskriver han da at agrobusiness har i årevis visst om at det å stue tusenvis av fugler sammen resulterer i monokulturer som selekterer for denne type sykdommer. I henhold til forskere ved Cambridge Universitet vil den industrielle husdyrproduksjonen fungere som forsterkere av nye virus. Forskere ved Veterinærinstituttet i Lelystad og Wagening Universitet i Nederland påpeker at industrielt husdyrhold favoriserer omdannelse til farlige virus. En forskningsgjennomgang av flere forskningsrapporter opp til 2013 konkluderer med at det sterke bevis for at moderne husdyrpraksis og intensive systemer kan knyttes til at sykdommer oppstår og blir mer alvorlige. En annen studie fra 2018 fant en økende trend av zoonotiske patogener hos gris med økt industrialisering. Forskerne påpeker dessuten at dagens metoder for biologisk sikkerhet
har stort sett feilet I å kontrollere luftbårne virus, og at konsekvensen av store innsperrede flokker ikke må undervurderes. Gregory Gray, som infeksjonsepidemiolog fra Duke Universitet, uttalte I år at industrialisert husdyrhold en inkubator for kommende viruser. Representant for Verdens helseorganisasjon, Dr. Gordon Galea, uttalte til CNN I forbindelse med koronautbruddet, så lenge folk spiser kjøtt, vil det alltid være en risiko for infeksjoner. I en kronikk I The Guardian I april, skrevet av forskere ved Johns Hopkins Universitet og Harvard Universitet, konkluderte de med at vårt globale, profittdrevne, kjøttsentrerte matsystem gjør oss syke. Et vegansk matsystem vil kreve en tiendel av landarealet, og det vil redusere utbruddet av nye epidemier. Liz Spertz, som har doktorgrad I biologi og arbeider for Good Food Institute, skrev også en kronikk I år. Der skriver hun, det på tide å innrømme at vi som sivilisasjon har vokst fra den utdaterte oppfatning at vi trenger dyr for å produsere kjøtt. Vi kan ikke fortsette å gjøre dette. Et litt mer kjent navn for mange, Bjørn Olsen, professor og infeksjonsoverlege ved Uppsala sykehus I Sverige. Han ble sitert også mange ganger I norske medier om koronaepidemien. Han jo da pandemiekspert, og han har også fokus på husdyrholdet. Han uttalte I år, om alle var vegetarianere, kan man lure på hvor mange pandemier som hadde oppstått, trolig veldig få. Og Bjørn Olsen jo en av de I Skandinavia som har satt fokus på dette I mange år, helt siden fugleinfluensautbruddet og også tidligere. Ulike fagfolk kommer altså stadig sterkere på banen og peker på farene ved industrialisert husdyrhold. Og nettopp dette, å stoppe den massive avlen og konsum av dyr, jo også nødvendig for å redusere flere av de andre hoveddriverne bak pandemier. Industrielt husdyrhold og kjøttforbruk må reduseres for å imøtegå intensiteten av klimakrisen, så vel som å omstille seg til et endret klima. FN uttalte I 2019, plantebasert mat nøkkelen til å kjempe mot klimaendringene. Det jo noe man bør merke seg. Det samme gjelder faktisk avskoging, som vi har hørt tidligere I dag, at en veldig stor fare bak pandemier. I 2019 pekte FNs naturpanel på menneskers arealbruk som den største årsaken til naturkrisen og tap av arter, og jakt og fangst av dyr den nest største årsaken. Men når det gjelder bruken av areal, så ser man at nettopp husdyrhold står sentralt også her. I 2018 så var det en grundig Oxford-studie, altså ved Oxford Universitet, som fant at husdyrproduksjon beslaglegger 83% av landbruksarealet I verden, og ved å kutte animalske produkter fra kostholdet kan vi frigjøre 75% av verdens landbruksareal. Og landbruksareal det som, noe av det som I størst grad gjør at vi legger beslag på natur. Et annet stort område til bekymring ved kjøttindustrien nettopp antibiotikabruk, som det har vært en del snakk om tidligere, og da den medfølgende antibiotikaresistensen, som livstruende både for mennesker og dyr. Skandinavia har faktisk også hatt sin del av resistente bakterier. MRSA-bakterien finnes eksempelvis I 48% dansk svinekjøtt ifølge en undersøkelse av Fødevaretilsynet I Danmark I 2017. I en undersøkelse fra 2014 I Norge inneholdt rundt halvparten av kalkunfiletene I norske butikker antibiotikaresistente E. coli-bakterier. Norge fremstilles av myndighetene og også av næringen og til dels andre her I dag som vesensforskjellig fra andre land med hensyn til antibiotikabruk. Og noen forskjeller det selvfølgelig. Altså med en lavere befolkning så blir det jo, til tross for et høyt kjøttforbruk, færre dyr totalt I industrien. Ikke nødvendigvis lavere tetthet I et hvert kyllinghus eller lavere antall dyr I et kyllinghus eller grisefjøs, men altså færre gårder for å få samme antall kjøtt per person. Og det spiller jo også inn at det spredt bosetning, og at vi har kaldere klima I forhold til bakterieoppblomstring og antibiotikabruk. Men Veterinærinstituttet peker på at vi ligger nærmere
for eksempel Sverige enn det det gis inntrykk av. Norge fremstilles jo altså da som om vi har liksom, det aller, aller, aller laveste forbruket I verden, men veldig mye av altså, den statistikken lener seg til dels på fiskeoppdrett. For det brukes faktisk omtrent ikke antibiotika I fiskeoppdrett, fordi man der benytter seg av andre medikamenter og metoder som ikke nødvendigvis så bra for dyr og miljø de heller. Men antibiotikabruken altså lav. Norge produserer jo enorme mengder oppdrettsfisk, og dermed blir antibiotikabruk per kilo I Norge tilsynelatende mye lavere enn andre land. Men antibiotikabruken I Norge for landpattedyr ikke så ulik andre nordiske land, og fortsatt et betydelig antall kilo per år. Så har vi en del påstander om at norsk industrielt husdyrhold ikke egentlig industrielt husdyrhold. Det også villedende, for måten for eksempel griser og kyllinger holdes på I store trekk lik over hele den vestlige verden. I Norge så fører faktisk stressbelastningene fra den intensive produksjonen til at knapt 10% av purker, altså grisemødre, knapt 10% av dem har normal mageslimhinne, og 25% har alvorlig magesår. Og I løpet av det knappe halvåret som grisungene, altså de såkalte slaktegrisene, I live, så får mange både luftveisinfeksjoner, tarminfeksjoner og betennelser I beina. Og dette selvfølgelig relatert til en stressende livssituasjon ved å leve tett I tett sammen på liten plass, med dårlig miljøberikelse, lite utfoldelse. Flere av broilerkyllingene som bare lever I, altså de lever jo bare I 4-6 uker, men de rekker altså å få bukhinnebetennelse, leddlidelser og hjertelidelser på den korte tiden. Professor I dyrevelferd ved Cambridge Universitet, Donald Broom, han har kalt kyllingindustrien det mest alvorlige dyrevelferdsproblemet I verden. Og det mest alvorlige dyrevelferdsproblemet har nå også blitt menneskers mest alvorlige problem. I forhold til slaktekyllinger da, så det jo vanlig med sånn ca. 20 000 dyr I et kyllingfjøs I hele Europa, og det også det vanlige antallet I norske kyllingfjøs, faktisk litt over. Og tettheten på papiret, så sies det at man skal ha 25 kilo per kvadratmeter I Norge, og det liksom lavere enn EU-standard. Men I praksis, fordi man med I et såkalt program, da, hvor man skal liksom forplikte seg til å overholde loven og ikke ha alt for mye sviskader på beina til kyllingene, så får omtrent alle norske produsenter produsere med tetthet opp til 36 kilo per kvadratmeter, som langt over det som skaper alvorlige problemer for dyrene, ifølge vitenskapskomiteen I Norge, og det ganske likt en del andre land. Så vi har definitivt industrialisert husdyrhold også I Norge, som skaper store problemer for dyrene. Utifra et veterinært ståsted så synes ikke jeg I hvert fall at det noe merkverdighet at store flokker av svekkede, stressede og innestengt dyr I industriell husdyrproduksjon et arnested for nye zoonoser. Dyr var aldri ment å leve slik de I dag gjør som innsatsfaktorer I kjøttindustrien. Det faktisk ingen naturlov som sier at vi mennesker vil klare å hamle opp med et hvert nytt virus som dukker opp. Men det en naturlov at desto flere levende dyr man presser sammen på liten plass og utsetter for stress og lidelse for å slakte og spise dem, desto større risiko for nye epidemier skaper man. Og vi har faktisk den situasjonen I dag at 60% av biomassen fra alle pattedyr I verden kommer fra husdyr I kjøttindustrien. Altså det enormt mange av dem. 36% av biomassen oss selv, mennesker, og 4% av biomassen ville dyr. Så her har man et problem uansett produksjonsform, hvis man skal fortsette med denne masseproduksjonen. Ja? Hører du meg her? Jeg hører deg. Jeg prøvde å signalisere litt at du nå på overtid. Jeg på 18 minutter og trodde jeg hadde 20 minutter, men jeg straks ferdig. Unnskyld, beklager da, jeg regnet litt feil da. Ja, men jeg ferdig straks. Det tre linjer igjen. Pandemifare det handler, som FN påpeker, om økt appetitt for dyrekjøtt. Menneskets appetitt for kjøtt som sagt også helt sentralt I klima- og naturkrisen. Og derfor det viktigste vi kan gjøre for å imøtegå klimakrise, naturkrise og pandemifare, og drastisk redusere kjøttforbruket og aktivt gå inn for en overgang til plantebasert kost.
Dette også det aller viktigste tiltaket samfunnet kan gjøre for å redusere lidelse for millioner av dyr som står industrialisert husdyrhold og ikke får utløp for naturlig adferd. Dette handler ikke om justeringer av kjøttproduksjonen for å så fortsette som før. Det handler om et akutt behov for å gå bort ifra masseproduksjon og forbruk av dyr. Takk for meg.